Det håret her. Ja, i alle fall. Hei og velkommen til en ny video. I dag så skal jeg på date. Ja, jeg tenkte at det hadde vært litt gøy å dokumentere prosessen av å dra på date. Fordi jeg har jo aldri vært på date før, utenom når jeg hadde kjæreste for mange år siden. Og det å liksom dokumentere og dra på date, liksom gjøre seg klar, dusje, spise, kjøre dit. Altså alt det her er jo dritgøy. Jeg skal ikke filme daten, det har ingenting med min YouTube å gjøre, akkurat den daten. For det er privatlivet mitt, men jeg hadde tenkt å lage en sånn der get ready with me for a date. For my first date. Så jeg har stått opp, klokka er nå akkurat 9, siden det ringer. Våkna sånn litt over 8. Sånn, takk. God morgen. Det høyeste temperaturen i dag er 14 grader. Så, nå skal jeg på meg i dusjen. Først så må jeg gre det krokkeret her. Altså, det her er fotoshoot hår. Det er derfor det er så ekstremt stygt. Er fordi det er så sjukt mye produkt i det fra... Ja, nå er det fredag, og det er onsdag når jeg var på fotoshoot. Jeg har ikke orket å vaske det, fordi jeg ville ha den nyvaska i dag. Så, greia er det at jeg har litt ting som skjer her hjemme i dag. Så jeg skal dra til Oslo klokka... Jeg skal kjøre klokka 7. Nei. What the fuck? Kjøre til Oslo klokka 4-ish. Og så er jeg... Og så er daten klokka 8. Jeg er dritnervøs, men samtidig ikke. Jeg har ikke rukket å grue meg, for jeg driver ikke med sånn her. Det er ikke min ting å gjøre det hele tatt. Som det verste jeg vet. Nå skal jeg tenne litt lys her på badet mitt. Og så hente musikk. Det lager sånn lyd. Sjukt koselig. Da har jeg tenket lys her, og så skal jeg bare hente musikk, og så skal jeg få dusje og nyte og vaske håret mitt, for det trenger jeg. Da ses vi egentlig når jeg har vasket håret mitt. Har jeg fått dusje og føna det året her. Altså, det tok jo en time. Sånn helt seriøst, klokka er nå 10. Det tok en time å dusje og føna året. Nothing new. Extensions tar tid. Man må lide for skjønnheten. Men nå som klokka er snart 10, så tenkte jeg da å lage meg frokost. For jeg har bare drukket litt iskaffe imens. Så lager frokost, og så skal jeg sminke meg og fikse håret mitt. Etter det, så skal jeg filme litt og sånt. Men den sminka det håret jeg skal fikse, er jo det jeg skal ha til daten. Fordi nå er jo jeg i Tønsberg, her hvor jeg bor, og den daten er i Oslo, så jeg må jo kjøre dit og sånt. Og derfor tenker jeg at da er det jo like greit å bare gjøre klart alt jeg skal gjøre klart her hjemme. Jeg drar uansett, siden daten er så sent. Eller sent, altså ja, den er jo egentlig ganske sent. Og så lurer jeg på, ok, aldri gjort det her før, skal jeg ta meg en shot før jeg stikker dit? Vi skulle drikke vin og sånt, skal jeg kjøpe meg en ekstra vin med meg da? Eller skal jeg liksom, jeg burde kanskje det, ta med en ekstra vin, sånn tilfelle, rottefelle liksom. Jeg synes det er skikkelig vanskelig, fordi at jeg har jo spurt om jeg skal ta med noe sånt, og da fikk jeg bare beskjed om å ta med meg selv. Så det skal vi jo få til, men jeg vil jo ikke akkurat være hun som møter opp og så kanskje det er normalt å ta med seg noe, jeg vet ikke. At jeg i det hele tatt drar på en date. Jeg er anti-date. Det siste jeg gjør er å date. Det siste jeg gjør er å bruke noe særlig energi på gutter. Det siste jeg gjør er å liksom, nei, guttene i livet mitt er vennene mine. Altså kompisene mine. Ellers så er det, du vet, sånn typisk som fylla knull. Nei, vet du hva, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre, jeg faktisk. Jeg må nok bare ta den ro, være meg selv. Det skal være hjemme hos han, se på film og spise pizza og drikke vin. Jeg tenker at så lenge det er vin der, så kommer det til å gå bra. Fordi vin er liksom, jeg vet ikke, alkohol får meg til å slappe av på en rar måte hvis det er syke sånne sosiale settinger hvor jeg ikke føler meg tilfreds eller komfortabel, sånn som fors eller fest med nye folk, bra med alkohol, for da går det snart i gang. Da tenker jeg også, hvis det bare er oss to med vin, så går nok det også fint. Håper jeg ser denne videoen og ser hvor mye jeg stresset av hvordan jeg får veien. Jeg tenker egentlig sånn, herregud, den date slapper liksom. Det er en date. Hva er det verste som skjer? Jo. Det er det at det ikke blir en til. Eller at det ikke gikk så bra, eller at det var kleint, eller at dere ikke matcha. Og det er sånn, ja, men det er jo helt ok. Det er jo ikke jævlig det, egentlig. Det er jo ikke sånn at... Nei, vet du hva, jeg må på do, jeg kjenner det kommer nærmere nå.
Nå har jeg spist frokost, og hadde jeg tenkt til å gå over til å sminke meg. Jeg vil jo at den sminken her skal holde i hele dag, fordi ja, jeg må komme meg på pole etterpå også for å kjøpe en vin til. Jeg tenker at det må jo være lurt å ta med seg, sånn tilfelle det ikke er nok, eller tilfelle vi trenger litt mer. That's what she said. Åh, hjelpes. Jeg gruer meg skikkelig. Jeg synes ikke det her er litt gøy engang. Jeg tenker bare på alt som er galt med meg. Når det kommer til sånne dates og sånn, så tenker jeg alltid sånn, åh, herregud, og det kommer til å gå så jævlig på min del, og du vet, sånn, åh, synes han er pen, og synes han jeg ser sånn ut, synes du, liksom, jeg er så tullete. Hvorfor skal jeg bry meg om det? Han spurte meg jo så fort på en date for en grunn, liksom. Og jeg kommer ikke til å si hvem dette her er, på grunn av at det har ingenting med det her å gjøre. Jeg synes bare det er et gøy konsept å stikke på date, liksom, fordi at det er ikke noe jeg gjør. Fordi som dere vet, så har jeg vært borte i litt møkk, så jeg har egentlig stengt sjappa litt for dates og sånt, men så tenkte jeg at for faen, det er 2 år siden det her skjedde. Det er 2 år siden. Jeg kan ikke, skal jeg sitte her liksom og lokke meg og ikke prøve på nytt, eller ikke liksom sånn 2 år etter. Jeg har bare fått litt sånn nok av gutter på den kjærlighetsfronten. Jeg har blitt helt sånn, nei, vet du hva. Date er gøy, fordi det er bare en date, så man kan liksom ikke, det er ikke noen forventninger egentlig. Men det gruer meg jo helt for jævlig. Hva er det man skal ha på seg på en sånn date hjemme hos noen, liksom? Hva har man på seg? Hadde jeg vært på restauranten ute, så kanskje jeg hadde skjønt litt mer hva man kunne hatt på seg. Men nå er jeg helt sånn, jeg aner liksom ikke. Det er ikke noe vits å drive og se på hele sminkevideoen. Altså, jeg er, et vrak. Du vet om folk sier sånn, jeg er litt vrak, ass. Nei, sånn på ekte, jeg er et vrak. Sånn, seriøst. Skjerp seg, Malle. 10 timer til daten. Snart 9. Fitte. Hvorfor gjør jeg det her? Hvorfor gjør jeg det her? Mamma og pappa sitter sikkert og jubler nå, vet du, for at jeg gjør noe med livet mitt. Det kommer jo... Skjerp deg. Vil jeg at han skal se det her? Putter litt for mye arbeid inn i det her. Sånn, for å være helt ærlig. Helt dønn ærlig, så tenker ikke jeg noe særlig på om jeg kommer til å se han igjen og bla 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 bla. For at det her er egentlig mest for min egen del, for å komme meg litt ut av komfortzonen. Liksom. Ja, dere vet, liksom skjerpe meg litt. Bare hoppe i ting, og bare ikke tenke så mye og overtenke, og heller bare gjøre noe, og så får jeg heller angre på at jeg gjorde det, i stedet for å angre på at jeg ikke gjorde det. Jeg tror ikke jeg kommer til å angre litt på at jeg drar på denne daten i det hele tatt. Altså, det er ikke det jeg snakker om. Jeg bare, det er bedre å eventuelt angre på å ha gjort noe enn noe man ikke har gjort. Jeg er så jævla introvert og så jævla genert at jeg vet ikke hva jeg skal gjøre med. Why am I doing this to myself? I could be home watching TV. Na-na-na. Det morsomme er at jeg kjenner den ikke litt engang. Det er det som kanskje er det morsomste med det her. At jeg seriøst bare hopper i noe hvor jeg faktisk ikke kjenner personen. I det hele tatt, sånn. Jeg bruker selvfølgelig mitt eget øyenskyggpalett på akkurat det her, og da bruker jeg kun de fargene her nede til min naturlige hverdagslook with a catliner. Så jeg prøver å bruke disse to sammen for å se om jeg får noe bedre effekt eller hva enn. Starter med den her. Altså, det øyet her, det blir aldri bra, fordi at vippene mine på det øyet her er så sjukt sånn. Jeg vet ikke, de er så spindelvev-vipper. Øyet på det her, eller vippene på det her øyet, blir alltid bra. Altså, jeg skjønner liksom ikke helt hva problemet er. Sånn, da har jeg sminket meg. Altså, herregud, maskaraen min er så bra. Liksom, det øyet her er jo helt jævlig da. Jeg hater vippene på det øyet her, men det øyet her, like, wow! Skal jeg fikse håret mitt? Sånn, da har jeg fikset
hår. Men jeg ble i hvert fall veldig fornøyd med håret da. Så det er jo en god start, egentlig. Nå så skal jeg egentlig bare skifte, og så skal jeg begynne å filme Junkyard Hallen, sånn at jeg får gjort den. Og da får jeg også sett hva jeg skal ha med meg til Oslo. Så jeg skal bare filme det, og så får jeg sett liksom hva som er oppi pakka, og så får jeg liksom bestemt hvilke klær jeg skal ha med meg til Oslo, og hva jeg skal ha på meg i dag. Nå har jeg prøvd å finne et eller annet å ha på meg i evigheter nå, og jeg bare, ja, skal jeg se ut som en tante, eller? Liksom, jeg hadde tenkt å stikke dit i en crewneck og bukse, men det ville ikke venninne mine, for det var ikke pynta nok, og så ble jeg sånn, ok, well. Jeg tror det bare ender med at jeg tar på meg en t-skjorte med den buksa, liksom. Jeg orker ikke å stresse. Faen, bryr gutter seg så mye da? Tror ikke det. Dette er liksom, ja, det hadde gått, men det er sånn, Altså, dere kan jo bare se på rommet mitt. Det er jo fullt av klær. Jeg orker ikke. En sånn her t-skjorte, er det liksom sånn man skal gå med på date, egentlig? Jeg er ikke langt for det greiene her, jeg. Vurderer jeg bare å ta på meg en hvit t-skjorte med... Jeg har på meg, liksom. Det er god du kan. Dette er liksom meg. Så absolutt ikke. Hva faen er det her for noe i det hele tatt? Hva er det jeg har bestilt? Åh! Jeg hater det her. Det her. Nå har jeg ikke noen jenteklær når jeg trenger det. Altså, den her er jo veldig fin. Problemet med den er det at når jeg bøyer meg ned, så... Synes puppene mine er veldig. Det vil jeg ikke egentlig ha så veldig mye av. Men ellers så er jo den her veldig fin. Men liksom! Nå har det da kommet en nyhet her, som jeg er veldig gira på å dele med dere. Daten har blitt avlyst. Altså, hvor typisk er ikke det? Ok, men jeg faktisk gjør en innsats for et eller annet her i livet, og så skjer det ikke. Det er bare komisk, altså, jeg gir litt faen, sånn, eller, altså, det er sånn, siden jeg ikke kjenner han, og ikke har møtt han før, eller sånn ordentlig møtt han før, så er det sånn, det går helt fint. Det er jo veldig utenfor min komfortzone, og det er jo derfor jeg ville, eller takket ja til det, eller liksom bare ville være med, eller prøve å dra på date, fordi at jeg ikke egentlig komfortabel med det, jeg synes det er ekstremt skummelt og sånt, og derfor tenkte jeg at det er jo en fin måte for meg og min selvutvikling. Nå blir jo ikke det noe av mest sannsynlig, det blir litt, trøbbel i planen. Det går helt fint. Det går an å ta det en annen dag. Det går an å finne på noe annet. Jeg vet ikke. Så status akkurat nå er at det blir ikke noe som går fint. Det var bare litt mye styr for ingenting. Neida. Det er sånn stått og valgt antrekk nå i en time. Halvannen. Men det går bra. Alt går bra. Hvis ikke det går bra, så går det over. Nei, det går egentlig fint. Jeg måtte uansett fikse meg i dag. Men jeg tenker at jeg uansett drar inn til Oslo i dag uansett. Og så får jeg bare se plutselig så bare blir det et eller annet. Jeg vet ikke. Og da er det liksom, da er det fint og allerede være der. What's life? Livet er livet. Ting skjer. Det er bare jævlig komisk. Det er faktisk kjempekomisk. Her kommer jeg og lager video og bare sånn, skal på date i dag. Sykt. Altså, hvem trodde at jeg skulle på date? Så blir det ikke noe. Jeg visste det. Jeg visste at det kom til å skje noe. Jeg hadde den følelsen at dette er for godt å være sant, på en måte. Jeg drar inn til Oslo uansett, og så ser jeg hva som skjer, om det skjer en annen dag. I don't know. Så ja, ja. Life goes on, I guess. Missing someone.